tapere. Jeg spiser tapere etter frokost. Wonderball. Jeg er Lyne McQueen. Ta med siden av Sandy, da. Det er ikke noe god i det hele tatt. Nei, helvete faen. Skal du... Det var Nille. Ok, men han må stå ved siden av Sally, da. Ja, og Sally. Åh, Sally. Skal, skal du lukte noe, da? Den amerikanske, den lukter egentlig ikke så verst. Gjør den ikke. Nei, den var kort. Lukter mye bedre enn Citrus Flames. Det er sko inn i, da. Jeg vil så sitte med en formug i bilen. Jeg vil gjerne utnytte den. Er det din genser, Martin? Nei. Sikker? Jeg har ikke noe sånn genser. Jeg må ta den, da. Så det er Eirik sin, da. Det er smukt mannene før. Ja. Ok, det er Eirik er genser Pepsi Maxen fra Fredrik, ikke Pepsi Max. Ja, for det der går. Drikker du taffel, da? Nei, det er nok Erik. Det ligger en taffel i bilen min, da. Jo da, det er faen og fant noe der. Bunnen først, Martin. Nei, glem det. Du har pant, du må bare liksom foran det være. Ja, selvfølgelig. Er det mulig? Du skylder meg en krone, jeg er en idiot. Ja, du skal få en krone her, gutten min. Jeg visste ikke at vi gikk av det, men. Du visste ikke at det gikk an å kaste en flaske inn? Jeg regner at det er han som ville stoppe den. Beklager, du har ikke kronen på meg lenger, ass. Nei, det får gå. Ja, du kan få den når jeg kommer hjem, men jeg tror jeg har en krone. Jeg vil ikke ha en krone, Martin. Du skal få en krone av meg. Da kan du kjøpe snacks til hele helgen for deg. Ja, det er det som er intensjonen min. Jeg vil ha den cashen her. Jeg har ikke tom på poser, da. Faen, er det dumt? Ja. Nå skal jeg være smart. Har han tante posen av? Det er mer tante. Jeg må ha diabetes. Ja.
en Dr. Pepper. Og så vant jeg mange millioner. Ja. Du kan bare trekke 1000, da. Du kan bare få 1000 kroner. Hva den her, da? Med huet, det. Kan du liksom ikke bære bikkja mot? Nei. Jeg kan ikke bære på. Hva det der på noe til? Det post. Det var rappel. Det var post. Kjøp noe galt med det. Har du kjøpt der, Anne? Det er kort. Det er kort her? Nei, det er kort bak. Vel. Har du kjøpt et sånt kort? Ja. Et sånt kort? Ja. Har du betalt for det? Ja. Skal vi kanskje ned på gulvet, du? Hvem er det som skal ha vært etter tur, da? Jentene? Stine og... Stine og Tegna.